sammen og hjertelig velkommen til en ny episode av Eventyrpakka. Velkommen til denne flotte, fantastiske verden med ekle edderkopper. Se på den! Æsj, ok. Jeg er mye bedre i halsen, som dere sikkert hører, men fortsatt litt grann sånn at det kiler litt når jeg snakker. Så jeg er i hvert fall på bedringens vei da, folkens. Takk for alle gode bedringene, det har jeg satt veldig stor pris på. Ok, men i dag skal vi fortsette på dette Tinker's Construct-greiene. Og noe av det første jeg har lyst til at vi skal gjøre, det er å skaffe oss blekk. For vi trenger blekk til å lage bøker, og bøker trenger vi. Vi trenger ikke så veldig mye bøker til akkurat Tinker's Construct. Vi trenger én bok, men blekk er kjekt å ha til bøker uansett i den modpacken egentlig. Så jeg tenker at vi stikker ut og finner oss litt grann squid, så vi får oss litt grann ink. Eller blekk, ja. Hallo, piggies! De er så fine. Det er vann rett her borte, så jeg håper det er squid der. Ja, ok, det ser litt grann dårlig ut akkurat her da. Er det ikke noen squids her? Der borte er det squids. Nice. And it looks like to be more than I need, so that's nice. Yeah! Hå! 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 Dere tålte mye da, det skal dere ha. Der. Skal vi se. Hvor mye blekk har vi nå? Vi har 11 blekk. En til squid bør være nok. For en liten stund i hvert fall. Sånn, da har vi... fortsatt 11 blekk. Ok. Vi fikk litt raw calamari da. Jeg vet ikke hva det er. Noen sånne blekksprutgreier i hvert fall. Fordi det vi skal lage nå, det er en bok som heter Materials and You. Og det er boka til Tinker's Construct, som gir deg litt informasjon om hva man kan legge til tingene sine og sånn. Så det trenger jeg virkelig. Og så skal vi lage noen sånne kart som jeg sa vi skulle lage i forrige episode, men som vi aldri fikk til å lage. Fordi det ble bare så lange episoder som handlet om masse forskjellige sånne Tinker's Construct greier. Så vi skal lage først en bok som heter Materials and You. Vi trenger en book, og vi trenger en blank pattern. Og bok, det lager vi med leather og tre papir. Så da må vi først finne noe dyr som dropper lær. Vent, jeg har så mye tull i inventory mitt nå. Herregud, se her da. Jeg bare legger frem meg litt grann her, tenker jeg. Og se, jeg fikk slime boots og en slime ting. Slime sling heter det. Slime boots og slime sling. Og se på det her. Hvis jeg går ut og så gjør jeg sånn her, boom, så kan jeg skyte meg selv bort. Så det er litt grann gøy da. Og jeg spretter også. Det fikk jeg av noen på serveren her, så det er utrolig, utrolig stilt. Tusen hjertelig takk. Jeg tror det var fra Super Karsten og Farouk, tror jeg det var. Beklager hvis det var feil, men jeg tror det var dere som jeg fikk noe med. Her har vi kuer. Vi må ta dere, fordi jeg trenger lær. De blir så sure når jeg slår dem, men det er skikkelig kult. Nei, altså, det er ikke kult, men dere skjønner hva jeg mener. Sånn. Ok, det var det. Fikk jeg ikke lær? Hvorfor fikk jeg ikke lær av det? Det må jo være noen av de kuene her som gir litt lær. Han her er skikkelig sur. Beklager. Sånn, der fikk jeg lær. Nice, en lær. Jeg tror det er litt forskjellige type kuer. Noen som bare gir kjøtt og noen som bare gir lær. Så det er tydelig at den der kua der, den gir bare lær den da. Nei, det er bare kjøtt, mener jeg. Og så må vi ta de her hvis vi har lyst på litt lær også i tillegg. Jeg beklager, jeg må ha lær. Der fikk jeg enda lær. Er det ikke flere kuer her? Nei, da får vi finne noen andre kuer senere. Og så har vi i hvert fall, vi har to lær. Og det er greit nok akkurat nå, tror jeg og håper jeg. Og jeg må spise litt, jeg er jo kjempesulten jo. Ok. Nå må vi også finne sånne her sugar canes. Fordi jeg må jo lage papir også. Der ser jeg litt sugar canes der borte. Nice, nice, nice. Tre sugar cane, og håper jeg finner noen flere. Der, vet du. Perfekto. Og der er det også kjempe mye. Deilig med litt grann sugar canes. Sånn. Ok, så la oss komme oss tilbake inn, og så lager vi oss de bøkene. Først må vi gjøre sugar cane om til papir. Sånn, da har vi 18 papir. Og så lager vi oss en bok. To bøker lager vi oss. Sånn. Ok, så må vi ha et sånn pattern. Og sånn pattern, det fant jeg jo, eller det har jeg jo her. Der har jeg masse patterns, sånn. Jeg kan bruke en av dem. Så lager vi oss en bok som heter Materials and You, sånn. Ok, la oss gå inn i den, og så ser vi hva vi finner den. Å, se hvor fin den er da. By Skyla, Skyla. Neste side. Tool materials. Se her, vet du. Nydelig. Her kan vi se alt vi kan legge på tingene våre og sånn. Det er jo genialt. Hvis vi går på iron da, så kan vi se hva det gjør. Magnetic. How do they work? Hitting things attracts nearby things. Dere ser liksom, det er masse forskjellige ting som står her da, om hva i alle dager de gjør egentlig. Og som vi ser så er det mining level diamonds, og det er flott. Og jeg vet ikke helt hva magnetic betyr egentlig, men det finner vi sikkert ut da. Så det er supert. Veldig enkle greier måte å få alle
informasjonen vi trenger på. Kanskje står det om Metallic her? Nei, ok, ser ikke sånn ut. Men supert, nå må vi lage det kartet, og det heter, hva var det det heter? Antique Atlas, der vet du. Empty Antique Atlas. Vi trenger en bok, og vi trenger et kompass. Og det er jo ganske enkelt og greit å lage. Vi trenger bare litt grann jern, og litt grann redstone. Sånn. Så legger vi de sånn her. Oi, nei! Jeg lagde en iron gear! Jeg skulle ikke ha iron gear! Åh, søren, ok. Iron gear, sånn. Og så en redstone i midten. Da får vi kompass. Åh, nei! Ok. Det var fire iron waste da, men sånn er det. Ok, hvis vi høyreklikker med empty antique atlas, så ser vi at vi får et kart opp i hjørnet. Og det er det det her er. Det er et slags kart. Så hvis jeg kan høyreklikke her, eller jeg kan trykke på add marker, og så kan jeg legge et marker der. Og så kan jeg velge for eksempel et hus, og så kalle det for house. Done. Så ser jeg at huset mitt er der, og så alt jeg utforsker med det kartet her, det vil vises på kartet, og så vil det vises oppe i hjørnet når jeg holder den sånn. Så det er helt genialt! Og jeg elsker det kartet her, det anbefaler jeg alle sammen. Og hvis du dør, så tror jeg også det kommer opp her hvor du har dødd. Men da må du jo finne kartet igjen da, for at det skal virke. Men det er derfor jeg skal lage enda en, så jeg alltid har to kart hele tiden. Men det får jeg gjøre senere, for nå har jeg ikke nok lær. Men supert, da kan vi legge fra oss litt ting igjen. Klokker trenger vi ikke, bøtter tror jeg ikke vi trenger. Nå skal vi ned til smelteriet, og jeg vil ta med to ting. Det er aluminum ore, og det er copper ore. De vil jeg ta med, fordi de kan jeg bruke til å lage noe som heter aluminum brass. Og aluminum brass, det er veldig, veldig smart. Det kan vi nemlig bruke til å lage sånn her, i stedet for å bruke gull. Så det tror jeg ikke er så veldig dumt. Jeg tror ikke jeg trenger så mye av det, egentlig. Så jeg tror jeg gjør sånn, cirka. Det bør være nok. Da slipper jeg å bruke gullet mitt på å lage sånne casts. Og så får vi litt trening i hvordan det er å smelte om ting, eller blande ting da her. Fordi når vi ser at den her blir ferdig nå, veldig snart nå, der, ok. Da ser vi at vi får molten aluminum, og vi får molten copper, men vi får også noe her oppe som heter molten aluminum brass. Og som du ser så øker den nå. Den øker fort, og det er fordi at de blander seg. Og du ser at molten copper den synker, og molten aluminum synker også, fordi at de blandes sammen til å bli molten aluminum brass. Kult, ok. Da har vi det, og vi kan sette det nederst egentlig, fordi vi skal bruke det nå veldig snart. Fordi oi, se her, ja. Som dere ser så har jeg lagd noen tanker her, og fylt dem med lava. Det er sånn at de skal kunne fylle opp her fort og enkelt med lava, så vi slipper å reise langt ut for å hente lava. Så det har jeg gjort, og jeg har også lagt til en sånn pattern chest, som dere ser her. Og inni her kan jeg legge alle patternene mine, så vil de være tilgjengelige her og her, så er det veldig, veldig lett å bruke de forskjellige tingene her. Jeg har lagd en del nye patterns også, hvis kista vil åpne seg. Fordi det jeg skal lage nå er en hammer. Den ser sånn her ut, og hva den brukes til, det er at når jeg graver inn i veggen her nå, med en pickaxe så graver jeg jo bare en blokk, ikke sant? Med en hammer så graver jeg alle disse blokkene her. Så det er veldig, veldig kjekt hvis jeg skal lage tunneller og sånn. Så det har jeg tenkt å lage. Vi kan gå inn i toolforgeren her, så trykke på hammer, så ser vi hva vi trenger. Vi trenger en tough tool rod, en hammerhead, large plate og large plate. Og alle de patternene som vi trenger, de har jeg laget her. Her ser vi large plate pattern, tough tool rod pattern, og hammerhead pattern. Supert. Ok, så hvis vi går inn i part builder her da, så kan jeg lage en sånn her large plate pattern. Hvis jeg legger inn wood her for eksempel, så kan jeg lage en sånn. Og jeg skal jo lage casts av det her, så jeg trenger ikke to av den nå. Og så kan jeg ta hammerhead, for den trenger vi også en sånn av. Og så kan jeg lage en sånn, for det trenger vi også. Da har vi de tre tingene som vi trenger her. Og så kan vi gå bort til de her. Bare tar ut alle de castene, og så setter inn disse castene her. Eller disse, hva den heter. Disse materialene, jeg vet ikke. Så legger vi inn de sånn, og så kan vi se hvor mye av de her vi har nå. Vi har fem blokker med molten aluminum brass nå, så det bør være mer enn nok for det her. Sånn, supert. Så lager de casts uten gull. Perfekt, da har vi dem. Sånn, oi, vent da, jeg trenger ikke å legge dem tilbake. Fordi nå kan vi legge jern der i stedet for, og så kan vi lage jernversjoner av de formene som vi lagde. Sånn, nå er den snart ferdig i hvert fall. De her trenger veldig mye mer jern, ser jeg. Snart ferdig nå. Er den ferdig kanskje? Nei, det er den ikke. Der, nå er dem ferdig, og så er de ferdige. Nydelig, og så trenger vi en til sånn her large plate. Waiting. Skal vi se, blandes det her fortsatt aluminum brass? Nei, det gjør det ikke. Ok, så den er ferdig nå. Og da har vi, som vi ser, litt grann aluminum igjen. Skal vi se, hvor mye var det? Det var en blokk og en ingot. Så da kan vi gjøre sånn. Og så kan jeg lage en form for ingots også, hvis jeg henter en ingot. Skal vi se, jeg tror jeg har noen seared bricks her. Der har vi en seared brick. For da, hvis jeg setter den sånn her, og så heller, oi, feil, molten aluminum brass, hvis jeg heller deg på den, og nå er den ferdig også forresten, så har vi en ingot cast, og den kan vi bruke
sånn her. Og da som dere ser så får vi en sånn her aluminium ingot ut av det. Perfekt, så har vi en sånn også. Skal vi se om vi har noe mer aluminium igjen da. Vi har en blokk med aluminium igjen, så da kan vi gjøre sånn. Hvis vi da går inn i Toolforgen og trykker på hammer, så kan vi sette inn de forskjellige delene her, og så får vi en hammer. Hva skal vi kalle den for noe da? Det er så typisk å kalle den for noe sånn Thors hammer eller noe. Vet du hva? Mjølnir. Jeg vet ikke hvordan det staves, okay? Ikke døm meg. Greit, flott. Nå har vi en mjølnir. Ja, og det er en hammer, og den er magnetisk. Det blir ikke bedre enn det. Og se her, da ser dere at det er dessverre et lite mønster der vi har kort å hakke. Og hvis vi går ut i gruva, vi må jo prøve hammeren også selvfølgelig. Jeg kan gå helt ned til bedrock faktisk. Det kan jeg gjøre. Håper jeg har med torches, det har jeg, flott. Sånn, der er bedrock, ok, flott. Da går vi litt grann opp, og så graver vi oss inn her. Se på det. Ok, det lagger litt grann. Det er litt grann blokklag. Men det går fint. Se hvor flott den virker. Åh, de gjør det veldig mye lettere uansett i hvert fall å mine. Kan ta den osmiumen her. Og så her allerede har vi laget en så stor tunnel. Liksom, åh, det her er så utrolig mye lettere og bedre. Litt irriterende med den blokklaggen, men sånn er jo det. Masse redstone. Jeg vil finne en diamant da før vi gir oss. Oi, her er lava. Veldig mye lava. Og osmium. Åh, jeg graver bare rett over her, sier vi. Der. Der er det diamonds! Diamonds, diamanter! Hvis vi hakker dem, sånn! Der, nå fikk vi masse diamanter! Vent, jeg må plukke dem opp da. 3 diamanter, og så enda flere diamanter her! Åh, så sinnssykt deilig! Ok, så lett var det å finne diamanter med en hammer. Takk for i dag. Nydelig. Jeg kan ta den lapisen her også forresten. Fordi lapis er veldig kjekt å ha i Tinker's Construct. Ok, la oss gå opp igjen. Ok, sånn virker i hvert fall en hammer da. Men vi er jo ikke helt ferdige med hammeren, føler jeg. Jeg må kaste frem noen ting. Jeg har jo fullt... Men da kan jeg lage de her i pattern. Nei, jeg kan ikke det. Søren. Jeg tenker jeg lager meg en liten kiste her nede for de der... For disse. Og legger frem meg litt tull her oppe. Ok, la oss ta en titt i materials and you. Og så ser vi på modifiers her. Fordi modifiers, det er noe som kan oppgradere tingene våre. Så det blir enda bedre enn det de er nå. At de går fortere, at de får flere ting. At masse forskjellige ting. Så her for eksempel, vi har haste. Og der ser vi er redstone. Og det er for å gjøre den raskere. Så hvis vi legger til redstone-titlen, så blir den veldig mye raskere. Og hvis vi går inn på luck her, så ser vi at det er lapis lazuli. Og det gjør sånn at man kan få mer ting av tingene. Det gir deg sånn fortune eller looting. Så for eksempel hvis jeg hadde ventet litt med å ta den diamanten da, så kunne jeg faktisk fått flere diamanter hvis jeg hadde lagt til lapis lazuli først. Så det burde jeg helt klart tenkt på da, men det gjorde jeg jo ikke. Og det finnes jo flere diamanter rundt omkring, så her har vi sharpness, det er quartz. Så har vi diamond for extra durability og mining level increased. Og det blir bare et bedre tool generelt. Emerald, da får man litt mer durability da også. Så har vi fortified, vi har silk touch, reinforced, beheading, smite, bane of adder, masse forskjellige ting. Ikke sant? Dere skjønner hva jeg mener. Jeg vet i hvert fall at jeg vil legge til diamond, jeg vil legge til luck, og jeg vil legge til haste. Jeg vil også legge til height and width. Så hvis vi trykker på dem, så kan vi se hvordan vi lager det. Vi trenger noe som heter expanders. Expander vertical og expander horizontal. Skal vi se om det er noen flere modifiers jeg vil ha. Ok, så hei. Velkommen til Emil fra fremtiden. Filmeprogrammet mitt sluttet selvfølgelig å filme, og jeg merket ikke, så jeg bare fortsatte med mitt... Satt der i min helt egne verden og snakket til meg selv og filmet ikke, så... Ja. Men se på de to flotte tingene jeg har fått da. Og 18 diamonds og litt ting. Ja. Ok, så la meg bare forklare raskt hva jeg har gjort. Jeg har ikke gjort så kjempemye altså. Jeg har lagt til modifiers som det heter på disse to tingene her. På denne her, mjølnir. Hvis vi bare fikser den med iron først nå, sånn. På mjølnir så har jeg lagt til redstone. Masse redstone, 100 redstone som du ser her. Og diamant, så at det skal gå veldig mye raskere å mine med den. Og på denne her, jeg er en smed som den heter. Smed skrevet feil. Det var noen som kommenterte det. Sorry. Her har jeg lagt til en diamant her også. Og luck. Og luck, det er sånn at jeg får mer diamanter for eksempel av en diamant når jeg finner det. Og disse her to, de er en veldig god kombo. Skal vi se, de her to. De to, de er en veldig god kombo når man skal ut og mine. Fordi denne her, mjølner, den gjør så vi lager tunneller veldig raskt. Og denne her, den gjør sånn at vi får mer diamanter for eksempel når man finner det. Så ok, jeg kan ta en til tur ned i gruva for dere, ettersom dere selvfølgelig ikke så det. Jeg beklager det. Jeg må bare legge frem alle disse tingene her. Og så legger vi fra oss cobblestone og litt forskjellige ting her. Ok, la oss gå ned i gruva igjen, skal vi det? Jeg tror dere har sett det meste jeg har gjort, altså. Bare bortsett fra at vi faktisk la til de
de modifierne. Men jeg gravde en del og fant en del ting. Så jeg håper bare at vi finner litt cirka det samme hvertfall når vi miner nå da. Jeg håper vi finner litt grann lapis også, skal vi se. Lapis. Det står ikke hvor denne åren finnes da. Der ja. Y. På 14 så finnes det mest lapis. Ok, så da kan vi gå på 14. Så graver vi oss innover her. Oh ja, ok, det var en gruve, ja. Velkommen. Vi kan grave oss videre inn her, vi sier vi. Men se her hvor fort denne her mjølner hakker nå. Åh, det helt sinnssykt. Utrolig, utrolig deilig. Og her fant vi litt grann redstone også. Det bra. Og litt grann jern, selvfølgelig. Det også bra. Og osmium. Nydelig. Åh, her lapisen. Nydelig. Ok, så bruker jeg jæren smed, fordi den får jeg mer av. Skal vi se. 21. Ok, nå har vi 21. Hvis jeg bruker en vanlig pickaxe, så får jeg... Skal vi se... 28, altså 7. Hvis jeg bruker den her, så får jeg... Oi, hvis jeg bruker den her, så får jeg... 36? Ah, 8 da, ok. Litt flere. Jeg tror det er litt forskjellig egentlig hvor mye man får. Men man får i hvert fall litt mer da. Så det er bra. Her er enda mer lapis, nydelig. Og enda mer jern. Og jern, det er en ore, så den får man dessverre ikke mer av. Men det er kjekt med iron uansett, er det ikke da? Jeg håper vi kan finne litt grann iron, eller jeg mener diamond også. Iron fant vi her. Fordi da er det veldig tydelig at man får mer. Diamonds, please come to me. Masse iron. Å, se! Det er det den der magnetic-tingen her. Hvis jeg går over tingene her, så ser man at... vent da. Hvorfor? Ok. Ja, nå når jeg bruker den, så ser jeg at alle tingene følger etter meg. Åh, så gøy. Så det er det magnetisk gjør da. Ikke akkurat helt fantastisk, men greit nok. Åh, hva er det? What? Hva? Nei, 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 nei. Hæ? Lava? Ja, ok. Greit. Hei, Vegas Place. Jeg bare... Jeg døde, ja. Ok, vi går til home. Da er jo dette en kjempebra måte for meg å vise hvordan gravesystemet virker her. Ok, når jeg dør så får jeg en sånne ark. Jeg får et ark. Og det arket, hvis jeg ser der, den fører meg til graven min. Så hvis jeg følger til den, så kommer jeg til graven. Let's follow the line. Var det inn her? Jeg tror kanskje det var inn her. Her var det, yes! Ok, der ser dere graven min. Men de her vil jeg jo passe meg veldig for nå, da. Jeg tror ikke det var den her som drepte meg. Å nei, jeg stengte meg inne. Nei, se, det er lava under, ja. Ok, jeg forstår. Ok, sånn. Er du glad nå? Vent da. Sånn. Fornøyd nå. Herlig. Og så, hvis jeg går på den her og trykker på shift, sånn der, så får jeg alle tingene mine. That is beautiful. Nå er det veldig mye ting her som bare ramler rundt overalt, da. Men ok, ja. Sånn virker gravene, da. Men ok, Mjølnir holder på å bli ødelagt nå. Vi fant ikke noe diamant, dessverre. Men jeg må komme meg tilbake og reparere denne øksa, eller hva hammeren heter det. Hvis jeg finner veien hjemme i det her labyrinten her, da. Slash home, hehe. Ok, Mjølnir. Let's get you fixed up. Åja, jeg trenger kanskje jern. Sånn, det er bedre. Da får vi en ny sånn her. Og så kan vi legge til enda mer lapis lazuli på vår kjære pickaxe. Sånn, og da får vi, skal vi se hvor mye det ble, 151 i løkk. Det er fantastisk. Vi kan jo kanskje legge til litt haste denne her også, så det går litt grann raskere. Ja, pff, vi gjør det. Men ok, greit. Da har vi fått sett litt grann på modifiers i Tinker's Construct. Jeg tenker at i neste episode så prøver vi oss på litt grann elektronikk. Altså litt strøm og litt sånne avanserte greier. Litt maskineri kanskje. Så jeg tenker jeg kommer til å lage et rom nedi her, som vi har for maskiner og litt sånne ting. Så det blir veldig gøy, det ser jeg veldig frem til. Og så snakkes vi i neste episode, folkens. Og så håper jeg at du likte videoen da, selvfølgelig. Og hvis du gjorde det, så må du huske å legge igjen en stor tommel opp. Og så må du kommentere under om det er noe. Så snakkes vi i neste video. Ha det bra, folkens.